Hva betyr de voksne her på huset for deg? Jeg har ikke noe veldig spesielt forhold til dem. De er veldig greie og sånn, men liksom, det er bare voksne som jobber her. Så du tenker at det er jobben deres? Ja. Jeg ble veldig overrasket da hun var med meg til legen, og jeg skulle... Og så var hun så... Hun støttet meg så mye. Det hadde jeg ikke trodd. Så du ble overrasket da? Det er ingen som har gjort sånn før, nei. Det føltes liksom som om hun brydde seg om meg og sånn. Så det gjorde inntrykk på deg? Da følte jeg trygg da, eller det var noe godt? Ja. Jeg er veldig glad for at jeg flyttet hit. For hvis jeg ikke hadde flyttet hit, så hadde jeg mest sannsynlig ikke gått skole. Jeg har ikke kommet til å være den jeg faktisk er i dag. Jeg hadde mest sannsynlig fremdeles holdt på å drukke hver helg og sånn. Og så hadde jeg ikke møtt dem jeg har møtt, og jeg er veldig glad for at jeg går i den klassen jeg går i, og får møte så mange fine folk. Går det an å beskrive hvordan en voksen som bryr seg er? De tilbyr meg hjelp, og de snakker.